Blansjering av grønnsaker. Blansjering, eller forvelling som det også heter, er å koke grønnsakene i lettsaltet vann i noen minutter, eller til de er nesten helt ferdig. Noen grønnsaker, som for eksempel bønner, inneholder bittre stoffer som forsvinner ved blansjering. Grønnsakene holder også på den fine fargen, samtidig som de holder seg sprø. Man blansjerer oftest grønnsaker for at de skal få samme tilberedningstid i etterkant. Da kan du surre for eksempel gulrøtter, brokkoli og bønner, og de er ferdige samtidig. Det er også vanlig å blansjere grønnsaker og sopp før man putter dem i fryseren. Grønnsaker som egner seg til blansjering er gulrot, sellerirot, blomkål og fennikel, aspargis, kålrot, brokkoli og bønner. Begynn med å koke opp en stor kjele med vann og ha i litt salt. Skrell og rens de grønnsakene du har valgt. Kok en sort av gangen. Kålrot må for eksempel koke mye lenger enn aspargis. Ikke kok grønnsakene for lenge. Da mister de den sprø konsistensen. Ta opp grønnsakene med en hulsleiv og ha de over i iskaldt vann for å stoppe kokeprosessen. Man blansjerer også når man skal skrelle tomater. Lag et snitt i bunnen på tomatene og blansjer dem. Når de er avkjølt, er det bare å trekke av skallet og ha de i en salat eller bare som et godt tilbehør. God middag!